Molde fotballklubb er klare for Europaliga-spill. Vi skal møte Ajax, Celtic og Fenerbahçe. Vi har snakket med Øystein Neland om hva dette betyr for MFK. Allerede søndag 15.30 så er det tilbake til Tippeliga, for da kommer Lillestrøm til Molde. Før kampen har vi snakket med Fredrik Ulbrandsen om hvordan han synes Lillestrøm har sett ut i år, og vi har snakket med Runar Kristinsson og Erling Knutsson fra Lillestrøm. Hjertelig velkommen til MFK-studio. Ja, og velkommen til studio, Thomas Mork og Trond Strande. Ja, det er dagen derpå. Har dere fått fordøyd opplevelsen litt? Ja, det ble sent i går da. Vi kom på meg ferdig sent. Vi noen måtte på dopingkontroll og rett i flyet, og så var det kjempe før i halv fire tida. Så det, vi fikk jo med oss trekninger nå i stedet, som så veldig spennende ut. Ja, hva synes du om opplevelsen i går, Thomas? Ja, det var stort. Europa er noe vi setter høyt selvfølgelig, og det er sterkt håp og sterk tro å klare det i går. Samtidig så vet vi at Europa-kampene er knalltøff. Og selv om det ikke var fullt på stadion nå i går, så var det bra trøkk i Belgia. Så vi visste at det kom til å bli tøft, og det ble tøft, men heldigvis så holdt det inn da. Hvordan var det å sitte på benken og se spillere slite ut på banen? Nei, det er nå nesten verre det da. Altså, det var en stund siden vi spillet, Trond, men da var det jo, når du var med selv, så var nervene under kontroll, for da kunne du påvirke, men når du sitter og ser på, så er det nesten mer nervøst, ja. Vi hadde jo en god avslutning på første omgangen i går, som gjorde at vi var jo veldig positive når vi kom inn til pause. Og samtidig så visste vi at de måtte opp, de måtte ha en del mål. Så det kunne gi oss litt andre utfordringer kanskje enn første omgangen. Det virket som man datt litt sammen etter hvert av deres mål, men at man først tok seg opp igjen, så ble det veldig, veldig bra. Ja da, de fikk jo en pangåpning selvfølgelig på andre omgangen. De fikk et tidlig mål. Men så synes jeg vi kontrollerte ganske bra utover omgangen, og det er klart det var jo godt for oss at de fikk det tredje målet så sent, selvfølgelig. Men jeg synes spillerne gjør en fantastisk jobb, som du sier, og legger ned mange meter for å få det resultatet her. Så vi fikk det vi var ute etter, og sånn sett så er vi veldig, veldig fornøyde selvfølgelig. Det var en skikkelig slitekamp. Ja, det blir det ofte, alle disse kampene her. Og så er det stor forskjell på hjemme og borte kanskje i disse kampene her. Vi var vel forberedt på hva som møtte oss der nede. Så det var ikke noen overraskelse de kom med. Og spillerne visste det veldig godt. Så jeg synes de løste oppgaven bra mot et godt hjemmelag. Da. Og hva går gjennom hodet i det dommeren ble så kampen er ferdig? Nei, det er en lettelse selvfølgelig, for at, jeg vet at spillere ønsker så inderlig å komme seg videre. Og jeg vet at alle de sitter hjemme i Molde ønsker det veldig på å få et lag i Europa. Klubben ønsker det veldig. Det gir oss mange sportslige utfordringer fremover, og litt økonomi selvfølgelig. Ja, og det er jo under to uker siden dere to ble hentet inn som hjelp til Erling Mo. Og på den uka så har det jo gått veldig bra. Det var interessant og positivt og artig, ikke minst å bli spurt, og artig å komme litt nærmere. Men så tror jeg ikke vi skal legge så mye i den betydningen. Det tror jeg ikke, Tom. Eller kanskje du har en annen oppfatning? Jeg har en helt annen oppfatning. Nei, men jeg er enig i det. Og vi har jo vært på feltet en god stund med andre lag, og nå får vi en sjanse til å jobbe med den beste, og være rundt den beste. Som Thomas sier, vi har jo gått inn av klubben her nå i til sammen 30 år vi var, så vi kjenner jo veggene her rimelig godt. Men det er klart det å få jobbe med så mye god kvalitet som det er i gruppa hver dag, det er veldig kjekt for oss også. Etter kampen i går gikk bussen rett til flyplassen i Liège. Der fikk vi noen ord med en veldig, veldig glad og fornøyd styreleder, Øystein Neland.
Dette er en fantastisk kveld for Molde fotballklubb. Ja, det er det definitivt. Dette var en ufattelig fin tur vi hadde til Belgia. Og når det endte med seier i dag, så er vi særdeles fornøyd og glad i Molde fotballklubb. Det hører du bak oss. Absolutt. Ja, hva betyr egentlig dette for fotballklubben? Ja, det betyr veldig mye. Stor entusiasme rundt klubben, og selvfølgelig sportslig. Veldig fin opptur for spillere og trenere og alle oss andre som er glad i Molde fotballklubb. Og det betyr også særdeles mye økonomisk for Molde fotballklubb. Så summa summarum så er dette veldig viktig for Molde. Det er veldig viktig for norsk fotball at vi får lag inn i gruppespill. Rosenborg kom også inn i gruppespill i dag, og vi gratulerer Rosenborg også med plassen i gruppespillet. Det har jo i hvert fall før nå vært en litt ruskete høst. Vil dette bidra til å roe ned og fokusere og gi guttene tid og ro til å gjøre det de aller best på? Ja, det er jeg helt sikker på. Dette gir selvtillit, og dette gir troa på at vi skal krige godt fra oss i høst. Nå har vi, som jeg har sagt flere ganger tidligere i år, vi har veldig mye å spille for. Vi har mye å spille for i serien. Vi jobber for å bli blant de tre beste som sikrer oss Europacup-spill neste år. Vi har hengt på de tre øverste lagene. Vi har fått en stabilitet inn i laget som vi ikke har hatt tidligere i år. Og det er veldig mye å bygge på. Da får vi sakte men sikkert flere spillere tilbake fra skade. Vi har en veldig bred og god stall. Og Molde fotballklubb kan gå en god høst i møte, tippa jeg. Og Erling Mo og hans trenerteam, hva vil du si om jobben de nå gjør? De fikk brått et nytt oppdrag, for å si det sånn. Har løst dette forbilledlig. Tatt tak i og justert på ting som de mente var verdt å justere på. Og det har vi sett gitt resultat. Og det ga denne fantastiske dagen i dag, der vi gikk videre og skal spille mot noen interessante lag sannsynligvis. Får vi vite om i morgen. Ja, og i dag var det trekning. Molde skal spille mot Celtic, Ajax og Fenerbahçe. Hvordan synes dere trekninga gikk? Nei, vi satt jo vel i garderobatronen, og det var full jubel i hvert fall. Det var godt mottatt i spillergruppa. Sånn umiddelbart så er det jo tre store klubber. Jeg kjenner ikke inngående kvaliteten på alle tre i år, men det er jo kjente klubber. Og Celtic så vi jo mot Malmö, som røyk mot Malmö. Så vet vi jo at i hvert fall Celtic og Fenerbahçe er jo kjent for å ha voldsomt trykk med mye folk og stemning på hjemmekamper, så det blir vel en opplevelse. Så får vi vel sette oss ned og se på hva de står for sportslig akkurat i år, da, men jeg regner med at det blir tøffe og interessante kamper. Det ligger an til store opplevelser for både spillere og trenere og supportere. Da blir hivens. Vi har vel gode muligheter til å gå videre, vil jeg tro. Ja, hva tenker du betyr for spillerne å få lov å spille mot lag som dette her? Nei, vi vet jo noe selv. Vi har jo spilt Europacup-kamper, og det gir noe ekstra for å spille den kampen der. Det er ikke riktig så grått som å spille mot Lillestrøm. Så, nei, det er spenning, og det å få reise ut og spille mot spillere du ikke møter i det hjemlige. Så det blir bra. Og i dag fikk vi vite at Eirik Haugan, han går til Marseille. Fantastisk. Ja, det er spennende. Spennende utfordring for Eirik, som har gjort det godt her hos oss. Utviklet seg mye, og det skal bli veldig spennende å følge med han. Vi har både Ian Thomas har vært med og trent han, og han kan absolutt utvikle seg mye enda han, så det blir spennende å følge med han. Og for Molde sin del så er det tippeliga aller først. Det handler kanskje ikke så mye om å nullstille seg for kampen mot Lillestrøm, men å ta vare på de gode følelsene man har hatt noen siste uker og ta med seg inn i kampen. Ja, vi har jo gjort det bra en god periode nå. Fått litt selvtillit igjen, og
Jeg tror det er veldig mye opp til hvor vi kan være på søndag. Jeg tror faktisk det er der det ligger da. Jeg tror ikke det er så mye opp til Lillestrøm faktisk. Jeg tror det er mye opp til oss selv. Hvor friske vi greier å være i hodet og aggressive vi greier å være. At vi må gå ut og være tydelige. Spille vårt spill? Ja, det er ofte det handler om. Spesielt her hjemme så tror jeg vi må være tydelige. Vi har vært i noen kamper nå her hjemme. Så hvis vi greier å fortsette der, så har vi nok en gang så mye kvalitet å by på at jeg tror det er mange som vil vise frem. Fredrik Gulbrandsen fikk sin tippeliga-debut for Lillestrøm i 2009. I 2013 kom han til Molde, og vi har snakket med han før kampen mot Lillestrøm. Aller først, hvordan går det med deg, Fredrik? Nei, ja, det går fremover nå, så det gjør det. Jeg har følt at det har tatt tid, men nå er omsider kommet med ut på banen og fått kjent litt på ball, så det er et steg videre i hvert fall, så får vi se hvordan det går videre. Ja, vi regner med det fortsatt er litt stund til vi får se det i kamp igjen. Ja, jeg tror det. Nå skal jeg på en styrketest nede i Oslo 2. september, så får vi se hvordan den går, og så får vi ta det derfra hva vei videre da, men sånn etter skjema så ligger jeg bra. Det begynner å bli en liten stund siden du var i Lillestrøm, men du følger dem kanskje tett fortsatt? Ja, da, jeg følger med på hver kamp jeg har muligheten til å se. Så det har gått litt opp og ned for dem i år. Så det er selvfølgelig kjedelig, men ja, sånn er det. Ja, hvordan synes du de har sett ut? De har jo mistet en del viktige spillere. Det er en ganske ungt lag nå, som mange av de spillerne trenger kanskje litt tid på seg til å ta nivå i tippeligaen og komme litt inn i det, samtidig som har noen rutinert igjen nå. Kipp er utrolig viktig for dem. Så de har mye spennende på gang, men akkurat i år så har de ikke kommet helt opp på det nivået de hoppet på, tror jeg. Men, ja. Hvordan tror du kampen mellom Lillestrøm og Molde blir? Ja, det blir spennende. Altid morsomt å se på kampen, men det blir moro det også. Men jeg håper og tror at Molde vinner. Ja, spillerne er vel slitne, kanskje både bein og hode etter opplevelsen i går. Hvordan forbereder dere inn mot kampen? Ja, det har du nok rett i. Det var en utladning både kroppslig og mentalt i går, og litt sent i seng i natt. Så nå handler det vel om å samle krefter igjen. Fylle på bra med mat og drikke og trene litt og lappe sammen såre kropper. Samtidig så tror jeg at så lenge du vinner og har gode opplevelser, så er det ganske sånn energiskapende. Da. Så vi er ganske offensive og sterke trua i forhold til søndag, men så får vi bruke dagen i dag godt og lørdagen på snevre inn fokuset mot Lillestrøm. Da Molde gjestet Åråsen i vår, startet det veldig bra med mål etter frispark fra Jona Toivio. Etter det våkna Lillestrøm, og kampen endte med 2-1-tap for Molde. Vi har snakket med tomålskårer Erling Knudsson. Erling Knudsson, du skåret begge målene mot Molde i mai. Forventer du det reprise på søndag? Jeg håper i hvert fall på det. Kan ikke forvente, men det blir en tøff kamp. Men vi går selvfølgelig for det. Lillestrøm har hatt en litt ustabil sesong i år, men du selv har hatt en positiv utvikling. Ja, jeg føler det. Det har vært et positivt år for meg sånn sett. Og mens selvfølgelig som laget har gått opp og ned for meg også, så håper at vi kan steppe opp og ta et steg videre fremover. Er det noen spesielle Molde-spillere du kommer til å se ekstra opp for på søndag? Ja, når vi møter Molde så er det såpass mange kvalitetsspillere at det blir dumt å passe ekstra på noen, men det er viktig at ikke Ruben skårer i hvert fall, det er det viktigste, og helst ikke Tommy også, som også har vært en tur innom, så får vi passe litt ekstra på at ikke de skårer. Det hadde vært det ekstra tungt. Ja, det var et skikkelig surt tap. Er du ikke klar for revansje? Like veldig dårlig revansjegreie, men jeg tenker at det er helt andre forutsetninger nå. Vi har dem på hjemmebane enn hva det var den gangen. Det begynner å bli lenge siden. Det er noe i fotball, så det er lenge siden. Så ja,
med det, og vi har vært litt på vei oppover nå og er veldig positive, så har vi kapasitet og kvalitet nok til å ja, gjøre en god kamp. Og Lillestrøm, de har jo vært ganske varierende i år. De ligger på en 9. plass, Molde på 7., 3 poeng foran. Ja, de vil nok komme hit og selge seg rimelig dyrt, de må, vil jeg tro. Så det blir nok ingen enkel kamp, selv om de har hatt variert litt, de må. Jeg vet jo, fra tidligere i hvert fall, så var det sånn hardt arbeidende. Det var liksom det som var i sentrum. Mye tempo og mye duellstyrke og sånn. Jeg vet ikke om det er riktig like ille som det var den gangen for en stund siden. Men de kommer hit vel forberedt, og de har vel ikke hatt noe midtukekamp heller, kanskje. Så de har fått hvilt seg litt lengre, sånn sett. Men som Thomas sier, vi kommer tross alt fra en veldig god opplevelse. Og drar med oss det tett inn til kamp. Så jeg tror det frigjør mye det også. Så det tror jeg er vel så bra. 18 år etter at han debuterte for Lillestrøm, er Runar Kristinsson trener for samme lag. Runar Kristinsson, det har vært en del stang ut for Lillestrøm i år. Hva slags mål har dere satt dere for høsten? Nei, vi skal først og fremst må vi komme oss ut av den farezonen vi har vært i og klare oss i tippeligaen. Og så fort vi har gjort det, da må vi jobbe inn mot neste sesong og utvikle spillet vårt litt bedre. Og så vi kan begynne å forberede oss for neste sesong. For vi vil gjerne være med i tippeligaen, og vi vil gjerne bli bedre på vårt eget spill. Og det har vært litt mye utskiftinger hele året. Mistet spillere, og vi har hatt en del skader, så vi har ikke fått stilt opp samme lag ofte i år, og vi må begynne å jobbe litt med de spillene som blir igjen her i neste år. Kampen mot Molde i vår var kanskje en av de største oppturene i år. Gjør det at det er en kamp som spillerne gleder seg ekstra til? Ja, jeg tror alle spillerne gleder seg alltid til å reise opp til Molde og spille på Aker stadion. Det er jo fantastisk stadion, og det har jo vært beste laget i Norge i flere år nå. Og det er alltid morsomt for alle lag å møte de beste, og det er det vi kan måle oss opp mot. Hvordan tror du kampen går? Jeg får håpe den går som kampen vi spilte her mot Molde tidligere år på Åråsen, og at vi kan ta med oss 3 poeng, men samtidig vet jeg at det blir en skikkelig tuff kamp. Molde har hevet spillet sitt i de siste ukene med Europacup-spill og sånt, og det blir en veldig, veldig tuff kamp. Thomas, hvordan skal Molde vinne over Lillestrøm? Nei, jeg tror det først og fremst på hjemme så handler det om at vi er oss selv, slipper oss løs, er offensiv, samtidig som vi selvfølgelig tar hensyn til Lillestrøm sine styrker, og de har blant annet folk med fart som vi må være oppe på. Men først og fremst så handler det om at vi skal ut og være offensiv og ha en god prestasjon på vår hjemmebane. Det er det det handler om. Får vi se akkurat hvordan vi kommer ut, det får vi se til søndag. Så da er både trenerteam og spillere klar? Vi er veldig klare, vi. Vi er klare til alle kamper, vi. Så det er bare å kjøre på. Da ønsker vi lykke til og takke for oss fra MFK-studio, og håper vi ser masse publikum på kamp på Aker stadion 15.30 søndag.